Nå har Microsoft endelig kommet med en nyhet der du kan laste opp egen bakgrunn i Microsoft Teams. Det betyr at du kan bruke ditt favorittbilde som bakgrunn når du er i et Teams-møte. Det skal være enkelt, og det tar bare noen sekunder å få til, så følg med og se. Hei, og velkommen til et nytt fredagstips. I et tidligere tips fikk du se hvordan du kunne bytte ut bakgrunnsbildet i Teams, med flere bakgrunner som Microsoft hadde laget for deg. Å legge til et eget bakgrunnsbilde derimot, det var mer kronglete og vanskelig. Men nå har Microsoft oppdatert Teams og gjort det superenkelt å laste opp egen bakgrunn eller bilde i Teams når du har møter. Og det er enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å starte opp Teams og hive deg inn på et møte. For å bytte bakgrunnsbildet i Teams og laste opp eget bilde, klikker du på de tre prikkene her nederst på menyen. Nå velger du Vis bakgrunnseffekter, som du finner cirka midt på, litt lenger opp på menyvinduet. På høyre side kan du se bakgrunnsinnstillinger i Teams dukker opp. Her finner du alle standardbakgrunner som Microsoft har laget for deg. Men i dette tipset skal du få se hvordan du kan laste opp ditt eget bilde. Klikk først på Legg til ny, som du finner helt øverst her. Nå finner du frem bildet du vil ha som bakgrunn og avslutte med å klikke på Åpne. Så er du nesten klar. Alt du trenger å gjøre nå er å scrolle deg litt lenger ned til du finner bildet du har lastet opp. Klikk på bildet slik at det er markert som valgt, og velg Bruk, så er du klar for møtet med et nytt og stilig bakgrunnsbilde. Nå er det bare fantasien som setter grenser for hva du kan få til. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.